Nå kommer det opp et hvitt felt hvor du skriver inn navnet på laget eller foreningen der ditt barn går på aktivitet. Nå kommer det opp et bilde av organisasjonen. Under dette bildet står det fritidskortet på det hvite feltet. Trykk her. Nå kommer det opp tre felt. I det første velger du fritidskortet på barnet. I det andre fyller du inn fakturanummer og barnets navn. I det tredje feltet skriver du totalbeløpet på fakturaen. Trykk på «Betal faktura». Hvis beløpet er over 1000 kroner, så vil det komme opp et restbeløp som du kan betale direkte her.